Bak oss nå så har vi Stabben. Det jo på mange måter blitt et landemerke her I området, fordi både når man flyr inn og skal til å lande på Trollflystripa, så det på en måte en ting som skiller seg ut, stikker opp av terrenget. Den altså paddeflat på toppen, fordi det en gammel landflate. Akkurat som vi har vår dagens overflate vi går på. Hadde vi dratt tilbake I tid mange millioner år, så ville det ha vært datidens overflate over hele området. En såkalt paleo-overflate. Den bergarten som utgjør stabben, den ganske motstandsdyktig mot nedbrytning, så den står på en måte opp som en søyle. Den har nok sannsynligvis vært en langt større klump, men det det som står igjen, og den stikker jo da opp så markant fra terrenget, fordi bergartene rundt bløtere og mer mottakelig for nedbrytning over tid. Så I dag så har vi da traska helt bort. Vi har satt nesa vår inntil, vi har tatt fram lupene, og vi har tatt prøver, og vi har undersøkt stabben grundig. Veldig interessant å se hva slags bergart som utgjør stabben, fordi vi har jo jobbet lenger øst, og stabben altså dønn lik hoggestabben. Så de nok mye mer beslektet enn bare ved navnet, så det gleder vi oss til å undersøke nærmere.